Nå sitter jeg i godstolen på hytta med morgensola som kommer inn bak meg i vinduet der. Jeg har shinet hytta etter beste evne, for i dag skal det filmes hyttetour, og det er faktisk på ekte noe mange har spurt meg om. Når kommer den? Og for deg som ikke vet bakgrunnshistorien til dine hytta, vi hadde den med i Funkyfam sesong 2, men det som skjedde var at vi impulskjøpte to hyttetomter for 1,5 år siden. Den ene vi bygde hytte på, og den andre har vi kjøpt for å sikre oss at ingen skal skjerme for den nydelige utsikten vår. Veldig uerfarne, både jeg og Morten, når det kommer til bygging og hytte og det aller meste innenfor dette feltet. Men vi har fått sykt god hjelp. Skar Arkitekter, som har gjort en kjempejobb til å tegne hytta vår. Byggpartner Røs har gjort en helt nydelig jobb med å bygge hytta for oss. Og jeg har fått kjempegod hjelp av en som heter Kristine Sunde fra Ålesund, som driver en interiørbutikk til å innrede hytta. Så vi har hatt med oss god ekspertise som har gjort at det har blitt en bra hytte. Så jeg er superstolt over resultatet, og det er forresten ikke spons noe av det jeg sa nå. Det er bare at jeg er veldig fornøyd og vet at de har mye av fortjenesten for at hytta har blitt så bra som den har blitt. Nå skal jeg slutte å prate, og så skal jeg vise dere hytta. Men før vi begynner, jeg er nødt til å si at alt er ikke helt ferdig enda. Vi mangler litt personlighet i denne hytta. Litt sånn pynt og bildesikkert og forskjellige andre ting. Men dere skal få se hvor langt vi har kommet så langt. Inngangsparti med nydelig utsikt mot skogen og litt av Mjøsa. Dine lamper er jeg helt sykt fornøyd med. Skulle gjerne hatt den enda større, men det er... Det hadde ikke. Så ja, gangen som da går videre inn i soveromsfløyen. Master bedroom her. Her begynner jeg å bli ganske fornøyd. Utenom det bomkjøpet der borte, den lampa i hjørnet som er litt for stor. Men ellers, veldig fornøyd med dette rommet. Innebygd skap fra IKEA. Plastbygd seng. Og ellers veldig enkelt og greit, men vi skal få opp litt hengere av forskjellige på veggene. Så det var det. Og så er her to rom til. Og deilig utsikt. Så her skal ungene få sove, og gjester eventuelt. Og her er enda et nesten helt identisk rom. Som også mangler litt ting, som den må opp, litt bilde. Og så en veldig, veldig viktig effekt som Morten har stått for, det er at du kan se gjennom hytta fra dette blir vel nord til sør. Film. Yes. Her kommer en bade. Det er låst. Det blir man også kan gå inn til badet her, gjennom vaskerommet, og så låser folk der og går ut motsatt vei. Men da tar vi vaskerommet først. Det er akkurat det samme vaskerommet som vi har hjemme på ESM. Og grunnen til det er at det var vi veldig fornøyd med. Oi, så her ligger litt klær. Så det er fra Epoch, helt svarte fronter, samme fronter som kjøkkenet, som jeg skal vise etterpå. Ja. Og her er det badet, som vi er sykt, sykt, sykt fornøyd med. Det ser trendy ut her, og det er veldig ulikt oss. Så her har vi gått for mikrosement på vegger, på gulv, benkeplate. Det skal jeg skrive mer om etter hvert. Kobber og svart. Og tre selvfølgelig. Så det er mikrosement også på vaskerommet og i gangen som går bortover til soverommet. Så har vi en veldig flink utbygger som har laget masse plastbygde detaljer som vi er super fornøyd med.
hva man skal si. Her skal jeg få bråke og rote. Nå har jeg skjeinet her for anledningen. Men her tror jeg kommer til å kose seg skikkelig. Plass til mange. Jeg kan sette inn enda flere madrasser. Og her skal vi party. Ok, da går vi inn i det rommet som vi har brukt mest tid på. Og innrede og bestemme oss for ulike detaljer. Her er kjøkkenet. Ok, kjøkkenet er som sagt fra Epoch. Det er samme kjøkken som vi har hjemme. Og grunnen til vi valgte det er fordi vi følte at det her fikk desidert mest på penger. I tillegg til at det har det masse forskjellige utvalg av hvitevarer innenfor veldig mange ulike prisklasser. Vi skal ikke åpne alle skapene våre, men kjøleskap. Og så har vi valgt ekstra høye hylle. Og det som er veldig praktisk da, for små mennesker som meg, og veldig mange andre i familien min, det er at vi kan nå opp til det øverste hyllene ved at du trekker deg ut. Så det er en sykt praktisk detalj. Og jeg er veldig fornøyd med at vi valgte et ekstra høyt kjøkken, med tanke på at det er 5 meter på det høyeste under taket her. Så ja, vi har 1 million glass. I tilfelle vi får veldig mange gjester samtidig, og det er jo faktisk ikke mulig at det skjer. Og så har vi valgt granittbenkeplate og skuffe med... Nei, har vi valgt det? Jo. Skuffe med perete som du åpner. Men også håndtak, og grunnen til det er fordi jeg ikke vil gå og vaske fingeravtrykk hele tiden. Så dette kjøkkenet er vi fryktelig, fryktelig fornøyd med. Er det mer ting man kan si om kjøkken? Ja, to ting til. La oss ikke ha vist dette enda. Ekstra stor vask. Det anbefaler alle som pusser opp kjøkkenet sitt. Og koketopp, hvis det er det det heter. Jeg ser helt denne begrepet av den. Med innebygd vifte, og man skulle trodde at det kanskje ikke funket så bra, men det funket jækens bra. Og da slapp vi å ha sånn vifte som var der. Hør! Genialt. Ok, og så er det stua. Eller spisestua. Her ute blir det 180 graders utsikt. Den synes jeg faktisk er helt nydelig. Og nedsenka stuedel. Og her mangler jeg litt sånn litt ting som setter et personlig preg på det. For foreløpig har vi bare med plass om noe å gjøre på oss og velge ut. Fordi vi er uerfarne og vi har dårlig stil. Så her skal vi kose oss mye, håper jeg. Og jeg elsker at det er så høyt under taket, og jeg er veldig fornøyd med at vi ikke valgte å ha vinduet helt opp. Jeg tror det ble mye lunere og finere av at vi gjorde sånn. Yes! Og så er det veldig uferdig ekstra stue. Kjempefornøyd med den sofaen her. Litt usikker på det bordet og det teppet. Generelt hvordan jeg skal løse resten. Så det spørs om jeg ikke trenger hjelp her også. Der er en hems, men der er ingenting, så den trenger ikke man å se, men det var en veldig lur løsning på å komme seg opp dit.
Så den vil vi vise. Eller jeg vil vise. Og så enda et gjesterom. Med eget bad. Plastbygd seng med store praktiske skuffer og litt død fly oppi. Utsikt til hundegården. Og eget bad. Tarara! Bare veldig koselig. Det er mye ikke helt jeg har lært meg. Det er sånn som å skru på lyset. Ikke helt... Litt teknisk ting her. Sånn! Ja! Det var helt lite. Litt møbler som mangler her også, men det får vi ta neste sommer. Her er morgensol, og så har vi sola hele dagen. Til den går ned på motsatt side av huset. Så, ja, veldig fornøyd med denne hytta. Jeg tror ikke jeg kunne blitt mer fornøyd, faktisk. Det var alt fra Mjøsli. Håper dere synes hytta var fin. Hvis dere synes den var støgg, så trenger dere ikke å si det, for jeg er som sagt veldig stolt over resultatet. Hvis dere lurer på noe angående materialvalg og så videre, så har jeg skrevet det aller meste i et blogginnlegg som jeg kommer til å linke til under i infoboksa. Men er det noe annet, så er det bare å spørre, så skal jeg prøve å svare etter beste evne. Tusen takk for at dere så på hyttetårnen vår. Takk for meg.